Nå har vi nesten tatt den. Skal vi kjøre en ult her. Hvis han treffer meg nå, så kan jeg være... Ja, jeg tok den. Da vi level 3. Level 3. Sånn jeg ser her. Nei, det gjorde ikke. Sånn jeg ser her, så har jeg kommet til gym level 3. Det betyr at andre folk kan nå hjelpe meg. Så det veldig bra. Da skal jeg ta meg turen og fortsette turen nedover til Frognerparken jeg da. Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag så skal jeg til Frognerparken. Og klokken ca. 7. Vært oppe fra 10 over 5 sånn cirka. Og ja, vi får se hvordan Frognerparken ettersom at jeg har vært her på dagen, men nå har ikke jeg noe lures, eller lure, sånn heter, og ja, så jeg har bare løkke egg, så vi får håpe at det noe spennende der. Så får jeg være med på turen på jakt etter Pokémon. Fant vi en sånn der... hvis jeg får valgt trykket... Hvis jeg får trykket på den, da. Der, ja. En sånn der... jeg husker ikke navnet på den. Polvarl, eller hvor man uttaler det. Kaster vi ball. Vi bommer. Jeg har ikke så veldig mye Pokémon-baller, så... Jeg håper på at vi da ikke bruker baller. Da kjører vi en liten juks, så at jeg da... bruke to hender da, en for å holde og en for å ta den. Nå hopper han ut da, det var litt kjedelig. Skal vi sjekke om vi klarer det her på andre forsøk. Det veldig mye sol ute så tidlig. What? Ser? Tredje forsøk da. Kom igjen nå. Det sikkert noen sånne greie at tredje forsøk sjekk. Ja, det var den. Den var jo i level 370, så er jeg innenfor. Jeg er innenfor. Yes, vi har kommet til Ullevål sykehus. Og jeg så det en gym her med en Flareon på 1163. Jeg skal sjekke om jeg klarer fight mot den. Vi har jo Golduck som i 1372, så det burde gå. Så la oss egentlig fighte, så ser vi om jeg klarer å ta matchen. Så det første angrepet, ja da, jeg gjør ganske... Denne her klarer ikke å motstå min Golduck. Så jeg rett og slett knuser denne her. Rett og slett. Den ble knust. Level 1. Da kan vi sette opp tårnet mitt. Nei, tårnet skal jeg sette opp en Pokémon. Da har jeg ikke lyst å sette opp den aller beste Golducken jeg har. Eller kanskje ikke jeg skal sette opp noen Golduck. Jeg setter opp en... jeg tror vi kan sette om den her lille, kule monstre. Der er Slowbro. Setter vi opp. Så må jeg inn her på items for å heale opp... Oi, noen har tatt Gyarados. Nei, jeg mistet gymmet. Gyaradosen min gjorde ikke så mye damage. Men den kjapp. Så den tar vi en ult. Det gjorde den også. Den traff meg. Jeg tror jeg bare skal bare slåss til den dør, og så tror jeg skal prøve en ny Pokémon. Vi skal prøve å få den her i level 3 da. Vi prøver en gang til. Hvis det her tar for lang tid, så får den bare være i level 2. Det hadde vært gøy å få den her i level 3. Jeg tenker egentlig sånn at... vet du hva, det er litt tungt å beholde kamerasen jeg gjør nå, så tar jeg stopper opp, og så tar jeg og ser om jeg får level opp til level 3. Yes, da har vi nesten kommet til forhåpentligvis level 3. Jeg blir skuffet hvis det står, kommer til å stå level 2 etter den kampen her. Men det bråker litt, for jeg står midt ved veien her, der bussen kjører. Denne her ganske kraftig, så det viktig, man må dodge veldig mye for å, ja, for å egentlig... få tatt den ned, så må jeg bare dodge der. Nå har vi nesten tatt den, skal vi kjøre en ult her. Hvis han treffer meg nå, så kan jeg være... ja,
Jeg tok den. Da vi level 3. Level 3. Sånn jeg ser her. Nei, det gjorde ikke. Sånn jeg ser her, så har jeg kommet til gym level 3. Det betyr at andre folk kan nå hjelpe meg. Så det veldig bra. Da skal jeg ta meg turen og fortsette turen nedover til Frognerparken jeg da. Frøen heter her, og ja, det ligger ovenfor Majorstua. Og her har jeg aldri vært. Skal sjekke om jeg klarer å finne veien til Frognerparken. Jeg vet det i den retningen der. Så vi må kjøre en sånn der U-sving opplegg, ikke U-sving, men lang sving da, til venstre. Det her jo ganske fint strøk, altså. Det må jeg innrømme, hvis vi tar og ser. Hvis vi tar og ser slik her. Det var veldig fint her, egentlig. Fine hus og store hus, er det. Jeg har kommet til Frognerparken. Jeg har nesten ikke noe mer Pokémon-baller igjen. Så jeg må ta og kjøre litt rundt, farme litt Pokémon-baller og tenke fokusere på det som viktigst å fokusere på av ting. Ting som spawner sjelden, eller ikke så ofte, mens Rattata og Zubat er ting jeg ikke gidder ha. Så da får jeg bare kjøre litt rundt og lete etter Pokémon-baller. Da har vi funnet en liten skildpadde. Jeg klarer ikke å uttale navnet, så jeg tar egentlig bare og prøver å fange den. Sannsynligvis er flere som sitter og går rundt og spiller det spillet her. Det ikke bare jeg som oppe tidlig. Det jo positivt. Nå har jeg veldig lite baller igjen. Spørsmålet om vi klarer den. Nå glemte jeg å recorde skjermen her. Så jeg beklager for det. Nå har vi 4 baller igjen. Det veldig, veldig kjedelig. Da har vi kommet oss litt lenger ned i Frognerparken. Her ser vi det en gul team. Vi tenkte å ta det tårnet der. Han har en Pidgeotto på 240. En Jolteon på 822. Så da tenker jeg at vi kjører ikke vannmonstre, for da vi kan kjøre to. Vi kjører tre da. Den siste kan være Hypno. Flamme, jeg vet ikke. Vi kan kjøre den samme som han har. Fløy, den fuglen gikk fort ned, ja. Da var den død. Da har vi den elektriske. Den gjør litt damage på meg. Jeg vannmonster, så jeg må være litt forsiktig. Nå dør den. Sånn. It's dead. Så det gikk fort. Jeg vant. Da kan vi sette opp. Først må jeg heale, tror jeg. Vi tar og healer monsterene mine. Sånn. Jeg skal bare sjekke om det ikke er noe jeg må revive. Det var det ikke. Og da tenker jeg at jeg kanskje setter opp den største monsteren jeg har. Eller ikke. Jeg litt usikker for å få komme og ta den ganske kjapt. Men vi gjør det for det. Det gikk mye kjappere enn jeg trodde. Nå klarte jeg å komme i level 3 på den gymmen. Og nå har jeg tatt over 2 gymmer på veien. Sånn der, det det jeg har satt ut på denne her. Den min sterkeste monster hittil. Det finnes jo mange her som mye sterkere, har jeg sett. Ok, da har vi funnet, oi, i 503. Det ganske bra. Jeg tror vi skal bruke en berry på den. Og så har jeg lyst til å bruke en, bare for å få den, så bruker vi en ultra ball. Og så prøver vi å kaste den med en hånd. Det var nesten da. Den dro litt til høyre, så hvis jeg kaster da... Nei, det funket ikke. Vi prøver igjen. Slik, litt høyere ball hadde vært perfekt, sånn som det der. Det var ganske perfekt. Jeg vet ikke hvorfor jeg ser på, som jeg sier, i monitoren. Eller skjermen som er på siden der, men sånn er det. Vi fikk den, og det veldig, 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 veldig bra. Og da fikk vi 3 candy på den. Da har jeg litt lyst til å ha den. Vi har 22 av den. Oi, da har vi en til sånn der Jigglypuff, tror den heter. Jigglypuff. Den i 258. Nå skal jeg se litt nede på skjermen. Nå tar den en angrep. Vi treffer på første forsøk. Spørsmålet om vi klarer å få den. Det gjorde vi ikke. Med den lille hesten her. Oi, den ble sint, så den likte ikke den der berryen her.
Vi prøver igjen. Andre først, tredje kast blir det. Andre... Jeg tenker jeg avslutter denne episoden her. Jeg litt usikker hvor lenge den her blir, men jeg finner ut det når jeg kommer hjem. Så jeg håper dere likte denne lille videoen her. Og jeg kommer til å filme litt flere episoder fra Frognerparken, som blir litt delt opp. Så husk å like denne videoen her hvis du likte den. Kommenter nede I kommentarfeltet hvis det noe du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så ses vi til en ny episode. Ha det bra!